Det beste jeg liker med akademiet er at lærerne er veldig motiverte til å lære bort, og at elevene på akademiet er generelt interessert i å lære da, for å få en bra utdanning. Alle kan søke om å få plass på påbyggsåret på akademiet, selv om man har gått på andre skoler. Det er ikke bare for akademielever. Det som kanskje skiller akademiet fra en annen skole, er at vi er en liten skole, så vi har god kjennskap til alle elevene, og alle lærerne er lett tilgjengelige. Og alle lærerne er veldig innstilt på å gjøre sitt absolutt beste for å hjelpe elevene med å lykkes. Jeg liker hvordan jeg kan komme her 5 ganger i uka, hvor jeg da kan alltid glede meg til å komme på skolen. I tillegg til alle faglærerne i hvert enkelt fag, så har alle elevene en mentor eller kontaktlærer, som har som ansvar å følge eleven opp. Hvis det skulle være sykdom eller skulle oppstå ting i løpet av året, så har eleven alltid noen å prate med.